velkommen til denne episoden som kommer ut på en ekstremt inneklemt dag. I dag for oss det jo Kristi himmelfartsdag, enda en fridag i mai som vi bare... Åh, det så fint! Det så fint å ha fridager i mai. Oh. Det liksom, det... Særlig når man har sykt mye å gjøre. Ja. Da, det ikke alltid en kan ta helt fri. Jeg husker jo livet som student, så var det, bare, det var jo ingen forskjell på når det var fridag i mai. Det var bare at butikkene var stengt. Men det noe altså, med at du på en måte... Jeg tror det bra de der, for det fortsatt en stund til sommerferie. Så det greit å få litt fri innimellom. Ja, det en sånn early access sommerferie. Og så det også litt sånn der, dette jo faktisk, kanskje noen reagerer på at vi sitter på en helgedag og lager podcast. Men for meg da, så dette er jo som å ta litt fri, fordi nå har vi jo flyttet ut av leiligheten vår og inn til Svigers. Og det går helt fint det også. Jeg har ikke lyst til å liksom, krisemaksimere det å bo hos Svigers, for det går veldig fint. Men det er jo ikke hjemme vårt liksom, men kontoret mitt er jo litt det. Så det føles litt som om, ok, nå er jeg bare for meg selv, kan sitte her, chille med vennene mine, snakke om spill, de tingene jeg liker, på en god maskin og bra internett. Og... Så dette er litt fri for meg også. Ja, oh, det er skjønt. Men jeg glemte å ta introen, dette her jo Level Backup med meg, Frida Danmo. Med meg i dag har jeg som vanlig Karl Martin Hogsnes og Rune Fjell Olsen, som vi feiret forrige fredag. Gratulerer med 25-årsjubileum, Rune. Gratulerer ja, tusen takk. Ja, tusen takk, og tusen takk for sykt fine gave fra dere begge to. Du hadde jo et nydelig dikt, Frida. Takk, takk. Som jeg har hørt opp igjen på streamen, opptak av streamen. Kjempebra, du er en ordsmed. Du er skikkelig ja, flink. Tusen takk. Du kan skrive bra på rim, og ja, det er vanskelig, altså. Jeg er veldig glad i rim. Ja, det er kjempevanskelig. Jeg synes det er en utrolig fin uttryksmåte. Du kan få til en del festlige greier. Pøls i vaffel rimer for eksempel på karaffel. Yes. Veldig bra. Og så lagde jo også du og dere da i fellesskap en utrolig bra versjon av Snake Eater, som i deres versjon het Fjell Olsen. Fjell Olsen. Carl skal ha all creds for den videoen, bare så det er sagt. Ja, men vet du hva? Jeg snakket med Carl om det, og det er sånn, ja, han skal det liksom. Jeg skjønner det, det er Carls idé, og det er tusen takk, Carl. Det er veldig Carl. Men det at du kom inn og kora Fjell Olsen med de greenscreen-greiene og sånt i tillegg, løftet hele greia sykt mye også, så det ble en sånn veldig morsom ting. Og det er så kult at den der, din liksom, Fjell Olsen, kommer inn så sent i sangen. Ja. Så den kommer så overrasket, overrumplende på, liksom. Det er veldig morsomt også. Ja. Men jeg må si at det er alltid kjekt å se hvordan sånne ting blir, for jeg synes du er så flink til å klippe og lage sånne ting, Carl. Så da måtte jeg først få se teksten, og på en måte jeg gleder meg til å se hvordan det kan bli, og så se hva du endte opp med å lage. Jeg er jo helt sykt imponert, altså. Takk for det. Jeg må jo si da, jeg må også nevne at når jeg spurte deg om du kunne spille din, Frida, og du bare leverte liksom, ikke bare One Take Wonder, men mange av de. Ja. Veldig mange av de. Det var veldig mange av de, og det var sånn jeg måtte bare velge mellom de beste. Okay, det var ikke sånn, nei, den funker ikke, for alle funka. Og det er sånn en drøm når du skal klippe sammen noe. Det var sånn smooth green screen, og det var liksom perfekt levert, og du holdt blikket lenge nok. Det er jeg veldig dårlig på. Så sånn, hvis det hadde vært en frame ekstra i noen av de klippene som jeg har brukt, så kunne jeg ikke brukt det. Nei, da kommer det der halvsmilet ditt. Ja, halvsmilet, eller så ser jeg bort, eller så sjekker jeg om lyden fortsatt. Altså, alt mulig sånne ting. Jeg tror det som er gøy med å ha green screen inside, når både jeg og du har det, og vi snart får det på kontoret, jeg føler på et tidspunkt må man bare filme masse rare greier bak, foran green screen, og så kan vi på en måte bare bruke det i tilfeldige settinger, tenker jeg. Ja, vi har eget stockbibliotek av green screen reactions, liksom. Ja. At vi bare står foran en green screen og sånn, dette er jeg helt enig i, og så litt sånne generelle kommentarer. Det er lurt. Ja, det er faktisk ikke så dum i det. Nei. Jeg må også nevne at Snake Eater var enda vanskeligere å synge enn jeg trodde den var. Jo takk, det vet jeg. Jeg kan ikke synge, men det var enda vanskeligere å synge Snake Eater enn å synge andre ting, faktisk. Ja, og særlig da i kontrast med den nydelige trestemte vokalen til Frida. Så, ikke sant? Ja. Da blir det enda tydeligere. Men det var uansett, jeg satt veldig pris på det, jeg synes det var veldig kult, og så synes jeg det er litt morsomt at ut av dette lille sånne, de skranglete low-key jubileet på Eldorado, så kom det liksom kvalitets-level-up-content ute på kanalen vår. Det er også noe som kommer til å leve for ettertiden, som folk setter pris på, og som folk synes er gøy å se, da. Så det synes jeg var kult.
Så det er veldig, veldig morsomt. Så er ikke jubileet helt over, for jeg hadde noen planer som jeg ikke har fullført. Jeg rakk ikke til showet, men jeg har jo lyst til å liksom lage et klassikerinnslag av det første spillet jeg anmeldte, ja. Turok Dinosaur Hunter, og bruke, benytte anledningen da til å reflektere litt da, over 25 år som spillkritiker, ikke sant? Så det, før jeg da markerer 26 år, så skal den være klar. Nice. Og så var det også kjempehyggelig å få Snorre Bryne opp på scenen. Jeg har ikke sett Snorre på mange, mange, mange år. Og vi hadde jo sjukt mye med hverandre å gjøre, mens han var liksom spillansvarlig i Dagblad, og jeg i VG, og vi var konkurrenter, men også venner, og vi reiste til Tokyo sammen, og det var gøy å mimre litt om det da. Og så var det også kjempekoselig å få en runequiz av selveste Jon Cato, med premier og alt mulig rart, en Kahoot som alle kunne være med på. Så det også var kjempegøy også. Og før vi gjør oss, må vi plugge noe annet som skjer denne helgo her. Ja, vi skal jo tilbake på Eldorado. Eller dere i hvert fall, ikke meg. Stemmer. Dessverre. Det er jo sluttspill i Tela-ligan på Eldorado i helgen, både lørdag og søndag. Vi er jo da 51% eid av Good Game, som også eier Tela-ligan, så full disclosure på den. Men dette er jo et event. Dette er jo Norges beste klaner, også helnorske klaner. Vi kommer litt tilbake til at vi har andre gode nordmenn som opererer på et litt høyere nivå senere i episoden her. Mm-hmm. Men dette er jo eliten i Norge. Det er klart vi skal dekke det, så jeg føler ikke det er så vanskelig å forsvare at vi dekker Tela-ligan. Men vi skal dit for å lage reportasjer, og Espen er der hele helgen for å filme både Rocket League og League of Legends-finalene på lørdag. Og så kommer vi da innom på søndag og CS-finalene for å lage reportasje. Det blir også filmet litt selvfølgelig fra vinnerne og de andre tingene, så det blir en sånn en stor reportasje fra hele helgen. Nice. Dette er et veldig, veldig bra publikumsarrangement. De hadde jo finale på Eldorado med litt sånn koronarestriksjoner forrige sesong. Dette blir den første finalen på lenge, hvor det er liksom frislipp og kan det fylle opp salen. To the max, så jeg tror det her kommer til å bli ordentlig gøy å se på også. Og billettene ligger da ute på Ticketmaster. Så hvis du er litt interessert i e-sport, så kan det her være ganske gøy å se på også. Interessert eller nysgjerrig på e-sport? Ikke sant? Jeg synes de har vært veldig... Altså, jeg var jo på Telia-ligaen for par-tre år siden, og dekket da for Telia, bare så det er en disklose der. Men jeg var veldig imponert over casterne. For da synes jeg var veldig høyt nivå, og jeg likte veldig godt mange av de. Selvfølgelig, altså det er mye terminologi som blir brukt i e-sport, mange teknikker eller trikk som har egne navn, egne titler og sånt. Og jeg synes at veldig mange av casterne der var veldig gode på å forklare hva det var til nye seere, for det er helt klart at hvis du drar på for eksempel Telia-ligaen for å se på, la oss si Rocket League, og så blir du og ser League of Legends, så er det ikke sikkert at du kan terminologien der, men da synes jeg de i hvert fall gjorde veldig godt den gangen jeg var der. Så da var jeg generelt veldig imponert over opplegget til Tela-ligaen. Ja, det er gode kaster og en god produksjon, og de sitter jo på scenen mot hverandre, og du får liksom handlingen i spillet opp på storskjermen og sånt. Det er ganske proft altså. Det er gøy å se på. Så dette kan bli kjempebra. Hva har du spilt i det siste? I dag starter vi denne spalten med at Rune skal få lov til å fortelle om en, jeg vil nesten se en gammel kjenning. Det har vel kanskje blitt over 10 i hvert fall. Ja, det er sånn over 7,5 år. Ja. Over 7,5 år har det blitt, faktisk. Gammel flamme. Ja. Gammel flamme som har blusset litt opp igjen. Det er en ny sesong av Destiny da, som er ute nå. Den kom på tirsdag. Og jeg hadde gledet meg så sjukt mye til forrige sesong, som jeg endte opp med å spille liksom maks kanskje 20-30 timer totalt da, på grunn av Elden Ring. Så jeg bytta liksom hobbyspill i den perioden. Så det var litt gøy også å sette meg ned med en ny sesong. Og så det er nytt content, vi starter litt på nytt, det er en ny historie som fortsetter her, og så videre. Og det føltes litt godt da. Men jeg er fortsatt ikke tilbake der jeg var i det hele tatt. Jeg er langt, langt unna da. Det er lett å legge det bort. Så jeg vet ikke helt om jeg kommer liksom tilbake til den der kose hobby-greia igjen. Litt usikker. Det er litt rart, men sånn er det noen ganger, vet du, forhold blusser opp og ned. Og man bort, vokser fra hverandre. Ja, det er da. Dere har vokst litt fra hverandre, ja. Kommer en ny brennheit Miyazaki inn i livet ditt, så
Ja, men det er masse, jeg har spilt liksom det introduksjonsmissionet, og det er litt morsomt fordi de har nå reintrodusert Leviathan, som jo er den det enorme, enorme skipet til, Kallus. Som, det var jo flere raids der, et stort raid og to mini-raids, pluss en sånn underbelly med masse sånne kriker og kroker og ganger og hemmelige områder og sånne ting. Og nå er dette stedet åpnet som en free-roaming-zone, pluss at det kommer mer der etter hvert. Nå på fredag så kommer for eksempel en ny dungeon, som jeg gleder meg veldig til. De alle dungeonene som har kommet til dette spillet har vært kreminnhold, også sånn superkvalitetsinnhold. Og det er bygd opp til at dette kan bli veldig, veldig bra også, fordi sesongen heter Season of the Haunted. Du har disse spøkelsene fra gamle Guardians som var på månen liksom, i forbindelse med disse Nightmares og sånt, er nå flyttet til Leviathan, så alt er litt sånn skummelt. Ligner litt på Presage-missionet som kom for noen sesonger siden i Destiny. Litt sånn horror-feel-overne. Det er liksom et utrolig bra utgangspunkt for en dungeon da. Så den tror jeg kan bli kjempebra. Og så er det, vil det komme liksom flere story missions underveis som jeg ikke har spilt av nå. Men alt i alt så synes jeg dette virker som en bra sesong. Med skikkelig, skikkelig bra kvalitet på våpen og gear. Det ser skikkelig stilig ut. Og så vil jeg også bare legge til at jeg synes det er veldig gøy at nå Iron Banner, altså PvP-modusen Iron Banner, nå har fått sin egen seal, også sin egen title. Så det har vært sånn long overdue da. Det burde ha vært der for lenge siden. Det at man kan spille Iron Banner og få en title som man kan ha over navnet sitt, ikke sant? Jeg tror det var Iron Lord, tror jeg, title der. Så det er ting å spille for her, og ting å grinde etter, og det gjør meg jo glad da, for at jeg har lyst til å få den kosen tilbake, så jeg skal prøve å få til det. Så det er vel egentlig det jeg har spilt, i tillegg til at jeg da tok 13. koloss i Shadow of the Colossus live på Eldorado. Det var gøy altså. Jeg hadde jo forberedt meg til det showet ved å spille opp til den 13. kolossen. Tatt de 12 første, det tok 2 timer liksom, så jeg begynner å kjenne det spillet ganske godt nå. På Hard New Game Plus. Så grunnen til at det ble New Game Plus var at der fant jeg en gammel save, hvor jeg hadde en god del stamina fra før, så jeg slapp å liksom grind etter det da. Men det var gøy også. Det var gøy også, for da spilte jeg faktisk på storskjermen. Jeg flyttet stolen ned i salen, og så satt jeg liksom og brukte storskjermen på Eldorado til å spille et av mine all-time favorittspill, ikke sant? Det var en kul opplevelse, altså. Det var en skikkelig kul opplevelse. Så det tok helt fucking sav. Det gjorde det. Det gjør det, altså. Har du tenkt å gjøre det med spillet? Det er jo den kuleste kolossen, hvor du faktisk skal fly og greier. Ja, for meg så står det mellom den og den siste, for jeg synes den siste også er veldig kul. Og der er det, den siste kolossen er sånn at hvis du kommer dit med for lite stamina, så sliter du skikkelig, liksom. Det er ordentlig vanskelig, da. Lange klatrepartier og lange ristepartier hvor du må bare holde deg fast. Og hvis du går tom for stamina da, så bare deiser du av klossen, ikke sant? Så men den liker jeg også veldig, veldig, veldig godt. Egentlig er mange av de jeg liker veldig godt også. Men den 13 er nok den beste. Den flyr, ikke sant? Og er lang. Den er 270 meter lang eller noe sånt. Er det noen som har regnet seg frem til? Ja. Oh, Lady D, går og legg deg. Oh yes. Nei, den er veldig, veldig kul. Så det var en fet opplevelse. Men kan du ta og fortsette, Carl? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg kan jo først komme med en liten kommentar til noe mange har spurt oss om. Fordi det har vært litt sånn uplanlagt pause i både Hollow Knight og Bloodborne. Ja. Og nå kommer de tilbake begge to. Oh yes. Det gjør de. Vi har fått spilt inn masse episoder, og kan i hvert fall si at Bloodborne ikke kommer til å ha flere pauser. Oh boy! Nå kjører vi på helt til slutten. Oh boy, ja. Oh boy. Da er det et solidt stykke. Et solidt stykke spill. Ja. Så det blir bra, tror jeg. Men... Du, jeg kan jo bare få spørre, for jeg har ikke fått fulgt med på den serien. Jeg har sett litt her og der, liksom. Men hva syns Bjørn om Bloodborne? Nei, han er jo litt sånn der... Man får aldri helt en reaksjon ut av Bjørn som han håper. Nei. Så han har jo rundet Elden Ring i mellomtida. Ok. Ja. Så han er jo mer på FromSoft nå enn han var. Ja. Men jeg tror den åpenheten i Elden Ring gjør at han liksom fortsatt er mer der, da. Tror han blir litt glad i den. Så han er ikke fullt så begeistret for Bloodborne som det kanskje... enkelt andre i Level Up er. Men jeg tror han liker det. Jeg tror han har koset seg også. Ja. Selv om han har blitt litt sinne noen ganger. Men det er jo
par for the course. Sånn skal det være. Jeg driver jo og ser på Bloodborne, sorry. Jeg og mannen min storkoser oss med det. Det jo litt fordi at jeg synes jo DLC-en er den kuleste delen av spillet. Så jeg sitter og gleder meg nå til de siste episoderne, da gjør jeg. Ja, det har vært gøy å lage. Det har vært veldig gøy. Det er jo gøy å lage ting med Bjørn også. Han er en naturlig gøyal fyr å ha med på ting. Ja. Og det er jo alltid gøy å spille sammen med dere, og da gjorde jo vi i helgo, Carl, for jeg har jo vært på overnattingsbesøk hos deg i anledning Oslo-turen min. Det stemmer, og jeg tenkte jeg måtte jo ta det på meg da, som en sånn oppgave, føler jeg, å spille det riktige spillet med deg når du var på besøk. Ta anledningen til det liksom. Mm. Og vi har spilt Chocobo GP. Chocobo GP! Oh nei! And then there's Ben. Den sången var stökig en stund alltså. Ja, den är stökig en stund. Ja. Jag smittade ju till med Marte med den. Och du gjorde det? För jag hade den så mycket på hjärnan att jag gick runt och sang på den. Och då fick Marten på så det blev en sån här ja. Ja. Mm. Nej, men jag måste säga för nu har jag för att testa det för första gången. Jag är ju jag syns ju gameplayet var bra. Det var ju med kostas ju. Det är ju väldigt Mario Kart. Det är ju en ganska OK Mario Kart klone. Absolut. Det tog lite tid för jag skönt power-up, så de synes jeg var litt vanskelige. De var litt komplekse. Det er sant. Ja, ikke sånn at de på en måte synes de kjempevanskelige, men det mer sånn at det tok litt tid før jeg skjønte hva som gjorde hva. Jeg tror jeg bare så vant med Mario Kart, det på en måte veldig tydelig. Dette et bananskal. Men her det sånn dragon. Ja, og fire type ting. Og så er det at hver karakter har en sånn power up boost super move ting som heller ikke alltid var så lett å skjønne hva jeg gjorde. Nei, det er sant. Som regel tror jeg de hjelper deg å kjøre og sånn. Ja, det var da jeg innså at det var noe der. Men vi testet jo også, eller jeg testet story moden. Ja, vet du hva? Jeg har vært støkk på den, fordi den er så vanskelig. Men du er så god i racing-spill at du bare tok jo du tok jo den missionen ganske fort. Ja, jeg var litt heldig innimellom på noen av de, det må jeg innrømme. Men jeg tror den type litt sånn cartoon i racing-spill er for meg. Det tror jeg absolutt. Men den storyen der, den suger. Ja. Ja, det er noe av det verste jeg har sett. Ja, ja. Altså, jeg merker at jeg blir litt sint av å tenke på at noen har fått betalt for å skrive den historien. Ja. For det er en person som virkelig ikke kan skrive historier. Nei. Og det var litt... Jeg kunne jo bare trykke videre, men så tenkte jeg at du skulle på en måte se hvor dette spillet gikk hen, siden du sikkert var veldig investert i historien. Og det ble en sånn cannot look away from a dumpster fire type ting. At jeg følte jeg måtte bare se hvor det gikk hen. Og så når du får en vits som er så nesten morsom, så kommer han der Atla, han Mughalen, og ødelegger vitsen. Ja. Og poengtere, han skal forklare punchline. Hver gang. Og det er så irriterende. Og så det var jo helt klart en vits som jeg synes allerede var dårlig, som jeg fikk inntrykk av at hadde vært der ganske lenge fra din del. Mange ganger, veldig mange ganger. Ja, hver gang det er en karakter som kommer inn, så skal alle karakterene, for alle er med, alle sånn 12 er med i alle cutscenes, hele tiden, og skal komme med input. Og det er ingen, på en måte, det er ingen samtale som da går mellom to, det er liksom å gå mellom 1 og 12. Ja, og alle skal si noe, alle skal svare. Ja, og så spesielt da når det er en som kommer inn som tydeligvis har vært det mange ganger, og alle bare sånn, who are you? Who are you? Ja. Alle sier, who are you? Ikke sånn en variant, alle sier det samme, og du må trykke gjennom at alle 12 skal si dette her til den karakteren hver gang han dukker opp. Hver gang. Det er også en sånn ting som kunne vært morsomt, det med at liksom, du har jo Chocobo, Camilla og Camillas pa. Og Camillas pa heter jo bare Camillas pa. Ja. Han har ikke noen annen, det er bare pappaen til Camilla liksom. Men det i seg selv er sånn litt gøy. Men så skal de snakke om det lenge. Om hvor rart det er at Camillas pa bare ikke har noen navn. Og da dreper de jo sin egen vits. Og det skjer hele tiden. Og så er det sånn sikkert 40 jokes om at det var den replikken var egentlig din, og det var egentlig du som skulle si det, og det er egentlig en referanse til det, men du sa det feil, og sånne ting, og det er bare ikke morsomt.
Men, vi ler da, vi lo litt det nå. Ja, ja du gjør det, ja. Mm. Ja. Ja. Mm. Men kanskje det funker egentlig, at jeg bare er overkritisk. Ja. Men jeg synes jo at det var gøy å spille. Mm. Og så må jeg si at... Jo, takk. Da, men jeg synes det var gøy, og vi hadde jo et par gode matches der det var usikkert. Det var liksom... Hva er uttrykket? Det var close da. Mm. Mykje. Men jeg må si at den økonomiske modellen der er jo helt bak mål. Den er ganske ekstrem. Ja. Den er rett og slett ikke helt bra. Nei, det var så mye pop-ups. Det var liksom, ja, da fikk du den, og nå fikk du den, og nå fikk du den, ja. Og så fikk du den. Fikk du mye, har du lyst til å kjøpe mer mye fyll? Fikk du penger, har du lyst til å kjøpe mer penger? Mm. Mer penger for penger. Mm. Mm. Men jeg hadde det veldig gøy med Chocobo og GP, jeg og i dag. Det var mer gøy å se deg spille det enn å spille det selv, fordi du har så sånn talent for sånne spill, at da kunne jeg på en måte bare sitte og liksom nyte at noen visste hva de drev med. Det var jo, jeg var jo litt sånn spent, for jeg spiller jo Mario Kart med motion controls, så da på en måte går dette her greit med stikker, og da tok litt tilvenning, men det gikk fint. Men bare det, ikke sant, du spiller Mario Kart med motion controls, og du er god? Ja, men det er bare det jeg er vant med. Ja. Så det er litt sånn at folk kan være... De som kun spiller skytespill på PC kan jo kanskje synes at det å spille skytespill på konsol med kontroller er litt rart, men hvis det er kun det han er vant med, så kan han jo bli veldig god i dag. Det er sant. Mm-hmm. Men vi så jo noe annet på lørdag. Jeg vet ikke om vi skal ta det opp nå. Nei, er det en anbefaling, eller er det ikke en anbefaling? Det er det jeg ikke vet, men skal vi bare ta det nå? Ja, vi kan ta det nå. Nå er vi i gang. Vi så nemlig nye Rescue Rangers snipp og snapp-filmen på lørdag. Oh, ja. Det gjorde vi. Den som er ekstremt meta, kanskje den mest meta-filmen jeg har sett noen gang. Ja. Ja, stemmer det at Sanic er med der? Ikke Sanic direkte. Men en som ligner? En veldig stygg Sonic? Ikke bare ligner, for det er faktisk Ugly Sonic. Det er Ugly Sonic fra okay. Sonic. Jeg trodde det var det samme, jeg skjønner det. Nei, Sanic er jo noe annet. Nå driver mikrofonen min og bare dette ned her. Jeg skal bare beklage for lyden. Du vender deg med sånn. Mikrofonen, sånn? Yes, jeg måtte... Den seig litt. Nei, det er jo faktisk Ugly Sonic fra animasjonsfilmen. Ja, nettopp. Den første. Liksom. Den første traileren, ja. Ja, nettopp. Mm-hmm. Og da han dukket opp, så visste jeg liksom ikke helt hva jeg skulle gjøre. Og så er han så mye med. Han er mye med. Ja. Altså, i en Disney-film. Ja. Og det var en ting jeg ikke var forberedt på, for jeg tenkte jo liksom, ok, dette er en film der hvor Disney-figurer er skuespillere, og det er det som er premisset. Men det er ikke bare Disney-figurer. Det er massevis av Warner Bros. Og Sonic, liksom, og alt mulig annet. Randy Marshall fra South Park, bare plutselig sitter... South Park. Ja. Rick and Morty-referanser, var det flere av? Ja. Mm. I liksom en Disney-film. Ja. Og dette var jo ikke en barnefilm, fordi jeg tror storyen her kommer til å gå rett over huet på alle barn. Ja. Sånn literally alle barn. Ja. Så det var en veldig rar film. Det var en veldig... Altså, jeg er på det punktet. Jeg tror jeg har sagt dette om andre ting før også. Jeg vet ikke om han var bra, men han var gøy. Ja, han var veldig underholdende. Mhm. Men det var nesten for mye referanse, altså. Ja, det var litt sånn referanseporno. Ja. Mm. Så kanskje litt i overkant. Det er mulig også at det er litt fordi man har sett så mange Marvel-filmer, som også blir mer og mer referanseporno. Ja. Så kanskje, kanskje folk begynner å bli litt forsynt på det. Men det var jo... jeg var liksom også redd for, kan jeg snakke om at Sonic var med der? Men det er på en måte, jeg ser at hele internett har snakket om det. Så da føler jeg at det er greit. Ja, og nå har han jo vært ute i vekk også. Ja. Så derfor jeg var litt usikker på, det tok litt tid før jeg kom i gang med det. Men jeg var egentlig, jeg satt der og bare var overrasket for hver nye karakter som kom inn. Og som gjorde at det på en måte var veldig sånn underholdende der og da, men i etterkant tenkte jeg sånn, det var egentlig litt rart. Det var litt rart. Ja. Det er jo en litt sånn Roger Rabbit-aktig film, og Roger Rabbit er jo også med, så vidt. Alt er med. Men ja, så det er jo en film som handler om film på en måte. Ja. Mm. Og reboots og tegnefilmserier og nostalgi og alle de tingene her. Men ja, jeg klarer liksom ikke helt å
finne ut om jeg syns storyen var bra eller ikke. Jeg syns han hadde mye kult ved seg, det gjør jeg. Mm. Men det var ikke alt jeg helt syns ga sånn kjempemening nødvendigvis. Men jeg syns han har veldig mange gode poeng. Altså, da jeg så plakaten, eller på en måte bildet fra denne filmen, og så at Snipp var i vanlig, altså på en måte 2D-tegnet stil, og Snapp var i 3D-CGI-stil, så tenkte jeg sånn, ok, er dette bare noe de har for å vise at de har gått fra 2D til 3D? Mm. Men det er jo sånn, også på en måte den joken med at Snapp har tatt CGI-operasjon for å følge med i Tio. Ja. Den synes jeg er så fin. Den er fin. Det er en utrolig god idé, selv om det kanskje det var litt rart å se da ja. Den mixen, så synes jeg at konseptet er kjempegøy. Mm. Ja, det er en veldig kul idé. Men jeg er enig i at i filmen så var det distraherende hele filmen. Ja. At de er to helt forskjellige stiler. Det sluttet aldri å være rart. Men det var sikkert meningen at det skulle være rart da. Ja, jeg tror nok også da at du skulle få den kontrasten der. Men jeg er jo litt glad i filmer sånn som sånn som Space Jam og sånne ting. Og jeg synes egentlig den der 2D-tegner-stilen i virkelig verden kan funke hvis det gjør bra. Mm. Så jeg følte ikke nødvendigvis at den 3D-CGI-biten var nødvendig. Nei. Bortsett fra når de gjør en joke ut av tidlig er her 3D-CGI-karakterer og er mangel på ansiktsuttrykk og øyekontakt. Det var bra. Det var veldig bra. Og ja. De reiser jo faktisk til The Valley, som i filmen blir kalt for The Uncanny Valley. Mm. Det er også ærlig morsomt. Det er mange, yep. mange sånne jokes. Som igjen da, barn kommer jo ikke til å vite hva det her er. Nei, og det er liksom, jeg synes en del filmer klarer jo, og Disney-filmer kanskje spesielt, klarer å appellere både til unger og til voksne. Men jeg tror nesten denne her bikker litt for mye over i voksenbiten. Mm. Jeg tror nok først og fremst at det er en film for de som husker Rescue Rangers. Ja, jeg tror det. Og det er jo, hva fant vi ut? Det er fra slutten av 80-tallet, eller starten av 90-tallet? Ja, det var liksom 86-87. Mm. Det var i hvert fall rundt der. Det er jo så modellert etter Magnum P.I. og Indiana Jones. De to. Ja! Det er sant. Mm. Det også er det jo jokes om i filmen. Mm. Mm. Nei, så det er noe av det rareste jeg har sett, men den jeg anbefaler jo å se den da, til alle som er nysgjerrig på noe av det vi har snakket om nå. Absolutt. Ugly Sonic har fått en film. Ja, fy faen. Ugly Sonic er en definert og eksisterende ting som kommer til å leve videre. Denne er jo kjempebra. Ukens anbefaling. Jeg kom med en ny YouTube-kanal-anbefaling denne veken her. Oh yeah. Men vi skal tilbake igjen til spillverden, bare så det er sagt. Jeg tror ikke jeg har anbefalt den før, men i så fall, here you go again, ny oppfordring. Dette er YouTube-kanalen Summoning Salt. Og Summoning Salt har masse, måtte sånn korte, eller ikke korte nødvendigvis, decent lange dokumentarserier om speedrunning i spill. Og tar for seg utviklingen og historien til speedruns til forskjellige spill. Det er kjempekult. Mm, og det er veldig, veldig mye kule. Det er sant, Super Mario Bros, Mario Kart Wii. Det er en skikkelig kul en på liksom shortcuts som de fant, og det er laget på en veldig sånn spennende og stilig og fengende måte. Ja, ikke sant? Og så fant han den glitchen der. Ja, sant? Rart, det var liksom, den har holdt så lenge. Ja. Men så, og så er det er laget så gøy og gripende, og det er, jeg så nylig, vi driver og ser den som kom nyast nå, det er historien om New Super Mario Bros. Wii. Det var det mye kult å skjedde, men også den forrige synes jeg var veldig, veldig bra, og da handler det om Super Punch Out, og utviklingen der, og han tar for seg på en måte hva plasser som er vanskelig, hva som har vært utfordrende, og plutselig bare sånn, og nå fant jeg en ny måte, men ok, her, i den seksjonen her,
så har det vært problem, for det var sånn og sånn, og så, jeg klarer ikke å få dette fram, men det dritkule videoer. Ja, det er jo så mye mekanisk som ligger bak disse speedrunna, sånn som i Punch-Out for eksempel, må du sitte og nærmest telle frames, for å vite akkurat når man skal trykke, ikke sant, og hvilken rekkefølge og sånt, det er ordentlig spennende altså. Det er det, og det er han, måten han får det fram på, gir at du virkelig føler at du er der mens det skjer en utvikling, og du sitter der og på en måte heier på at, åh, kanskje det er noe klart å få det til, med måten som han forteller det liksom for utvikling, så ta og sjekk ut Summoning Salt. Summoning Salt. Absolutt, absolutt anbefales. Rundt sånn 15 minutter videoer, så det er på en måte bra lengde, men det er veldig, veldig spennende, veldig bra. Kult. Jeg tror jeg har sett noen av de. De har vært veldig bra. Han har ikke kjempemange videoer, men de som er der er gull verdt, altså. Men det er jeg har en anbefaling. Nei, sorry. Ja, det er bare fortsett, Karl. Nei, det er jo det beste speedruns da, når de som sitter der og kommenterer er i stand til å fortelle hvorfor dette er imponerende. Så det er litt lettere å følge med og skjønne hva de holder på med. Absolutt. Ja, men jeg har en anbefaling jeg også. Ja. Og det er å ikke flytte. Ikke flytte. Ikke flytte. Nei, da jeg tuller litt nå også, fordi det kommer til å bli så bra, jeg angrer ikke et sekund liksom. Men på mandag morgen så kom jo håndverkerne for å begynne å rive. Og natt til mandag, klokka 3 på natta, sto kona og jeg der fortsatt og pakket ting i esker. Og vi hadde gått tom for bokser og esker, vi hadde ingenting igjen. Men det var jo masse som fortsatt skulle ned, og vi visste ikke hvordan vi skulle gjøre det, ikke sant? Mm-hmm. For det var bare masse småting, ikke sant? Vi hadde ingen poser, ingen esker, alt er stengt, det er midt på natta, hva gjør vi liksom? Så da tok vi bare og lempet alt inn på kjøkkenet, og så møtte vi opp litt sånn der flaue da. Da håndverkeren kom og sa, vi beklager, vi rakk ikke å ta alt, så vi bare la inn alt der. Så måtte vi ta det på mandag. Så cirka klokka 12:30 på da, natt til tirsdag, så var vi helt ferdige da. Jeg er så sliten. Jeg sov en time på gulvet i den gamle leiligheten min natt til mandag. Wow. Det var da derfor det ikke ble spilluka denne uka her, fordi jeg var bare helt kake. Jeg var helt kake. Det var ille altså. Men jeg tror vi har valgt bra håndverkere, så hvis noen trenger tips til det, så kan de spørre meg. Fordi nå er det, jeg var innom der i går kveld, de har revet alt. Alle gulvene, alle veggene som skal ned, alle tapeter og sånt er revet av, kjøkkenet er borte, og de har gjort alt, liksom på 3 dager så har de gjort alt. Da er det effektivt. Ja, det er sjukt effektivt, og det er veldig hyggelig og ordentlig og flinke og pålitelig, og alt dette er så langt bank i bordet. Bank i bordet, de skal holde på en stund til. Her kommer nyheter med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Det har skjedd virkelig, virkelig store ting i norsk e-sport i helgen, som var, og så nå telingen som kommer, så er det jo Telaligaen sluttspill. Men forrige helg fikk vi ikke bare en, men 2 norske e-sportutøvere helt opp i verdenstoppen, og de har jo vært der lenge, men nå vant de hver sin kjempeturnering. Du hadde Håvard Rain Nygaard, som ble den første norske PGL Major-vinneren noen gang med FaZe Clan, hvor de da slo Navi i da PGL Major Antwerp. Og det er vanskelig å beskrive hvor stort det er, men det er liksom Champions League nivå innen CSGO, liksom. Det er den største turneringen også. Det er jo helt, jeg ser jo at media i hvert fall i Norge snakker om det som VM i CS, og det er jo på en måte da, men det er jo... Ja, jeg synes Champions League er litt nærmere. Ja, jeg er enig. Det er jo den største turneringen som er der, og da at FaZe og Rain nå vant den her, og Rain ble jo også MVP. Ja, det er helt vilt. Helt vilt. Jeg var jo... Finalen var jo på søndag, så jeg rakk ikke å se hele, for da var det mens jeg kom hjem fra Trondheim, nei, fra Oslo. Men jeg fikk med meg siste map, og det var fascinerende og spennende og gøy å se på. Det var intenst, som det alltid er i sånne finaler, og Rain vet hva han driver med, for å si det sånn. Tydeligvis. Mm. Det er også litt gøy, for han har jo vært nå i FaZe i mange år, og vært etablert i toppen i mange år. Og det er på en måte, jeg føler at i hvert fall innen noen av disse e-sportene, så har de kommet såpass langt nå, at det har blitt stabile lag, det er de samme liksom, store klubbene som kjemper om å være i toppen. De er der over mange år, liksom, etablert på en måte på samme måte da, som
toppidrettsutøvere i andre sporter. Og det er litt kult å se altså. Mm. Så jeg kjørte til hele face altså, for det var imponerende, ikke bare fra Rain, men også resten, Brookie, Kerrigan, Ropes og Twists. Det var kjempe, kjempe gøy å se på. Og så var det også Navi, var jo forhåndsfavoritter. Mm-hmm. De var jo regjerende mestere også. Så det at de vant der var stas også. Men vi fikk jo en annen norsk vinner også i helgen, og det er da Tommy Taiga Le, som spilte da for OG under ESL One i Stockholm. Og der slo de da nordamerikanske TSM i finalen. Og også sånn tilsvarende da, innenfor Dota 2, Champions League-nivå liksom. Og det er pokker også, to nordmenn på toppen. Heia Norge. Heia Norge, det er litt stas. Fulgte mye med på slalom i gamle dager og sånt, og det å sitte og se Ole Kristian Furuseth og de herje i toppen internasjonalt, synes jeg var stas, og dette er like gøy da. Mm. Det er like gøy å tenke på. Det er Kurt Nielsen all over again. Ja, det var forskjellige referanser. Ja, forskjellige referanser. Mm. Ja, jeg har ikke sett fullt så mye sport som Rune. Nei, jeg har sett en del sport, ikke så mye nå lenger. Men gratulerer da til både Tommy og Håvard. Vi er stolte av dere. Dette er bra greier også. Kjempebra. Og viser også at norske e-sportutøvere kan komme helt i verdenstoppen. Jeg tror det er utrolig inspirerende for de som holder på med dette her i Norge. Og så litt triste nyheter. Eller ikke triste, men jeg blir alltid litt sånn irritert fordi pokkeren heller også Sverige. Sverige igjen også. Nå hadde du Valheim, og du har jo alle de andre greiene fra Sverige. Nå er det neste da, store Early Access-suksessen på Steam er jo da også svensk. Nei! V-Rising. Ja, som bare eksploderte. Og dette er jo grunnen til at vi hentet inn Andreas for å lage dette Early Access-magasinet vårt. Han har ferie denne uka her, men vi skal sette oss ned på mandag og snakke om vi bør gjøre noe på dette også. Mm. Men det er sjukt gøy å se også. Plutselig så bare eksploderer. Og dette er jo liksom Valheim-lignende. Ja, det er veldig relatert til Valheim. Mm. Samme survival-gameplay. Ja, men da VN står for Valheim og ikke Vampire. Det er riktig. Vampire ja. Valheim Rising. Ja. Ja, dette er da Stunlock Studios, som jo også er Tencent eid, bare så det er nevnt, eller i hvert fall har eierandeler der. Mm-hmm. Det er da studio som også står bak Battle Right-spillene og Bloodline Champions, som har vært tidligere sånn multiplayer-suksess. Nå vet jeg ikke helt hva tallet er, men jeg så at de kom rundt 500 000 spillere ganske fort, og så bare nesten middelbart etterpå 1 million spillere, så hvor mye Shit. Det er nå, det vet jeg ikke. Men det er sikkert rundt 2 eller noe sånt, vil jeg tro. Kjempegøy også. Apropos Tencent og sånt, Dune Spice Wars er jo da utgitt av norske Funcom, som er heleid av kinesiske Tencent, og utviklet av Shiro Games, da, som står bak Northgard. Dette er jo også ute i Early Access, og det første magasinet til Andreas Viking Bjørkaug var jo om det spillet. De har nå kommet med en roadmap for fremtiden, og til sommeren, sier det også ikke noe konkret dato, men til sommeren kommer multiplayer. Og da er det da både co-op og free-for-all for 4 spillere. Det vil også komme en ny faction til sommeren, som også vil da introdusere en ny, hva heter det, wind condition? Nei, hva er det de kaller det? Ja, mulig de kaller det. Wind condition er en ting. Ja, også en ny måte å vinne på da, i multiplayer. Og etter sommeren så vil det komme nye bygninger, spaceports, og så videre. Så dette har jo også blitt veldig godt mottatt. Og det her har blitt en sånn modell da, som særlig på Steam liksom, er veldig gyldig hvis du lager multiplayer opplevelser. Og online opplevelser. Så ja, ønsker Funcom lykke til der. Og så får vi et nytt da. Jeg skjønner ikke helt navngivning. Jeg kan forstå når det kommer en reboot som bare heter Tomb Raider eller noe sånt. Men nå kommer jo da altså Call of Duty Modern Warfare 2. Ja, jeg så den, og jeg skjønte ingenting egentlig. Det var sånn, Er dette en remake eller noe? Så tenker jeg bare sånn, dette vil jeg ikke tenke på, så jeg gikk ikke videre. Nei, altså problemet der da, eller utfordringen som de har hatt der, er jo at det originale Modern Warfare 2,
var jo ikke en direkte oppfølger av Modern Warfare. Også det var nye rollefigurer og en ny greie liksom. Det var bare liksom i samme ånd da, ikke sant, som Modern Warfare. Men dette er en direkte oppfølger av Modern Warfare, så derfor så kaller de det Modern Warfare 2. Det er samme rollefigurer, inkludert Captain John Price, Simon Ghost Riley, John Soap McTavish, Kyle Gazgarrick, og så videre. Så dette er på en måte fortsettelsen av historien fra Modern Warfare. Ha. Så det er på en måte Modern Warfare 1, 2? Ja, ja, for det er jo Final Fantasy-måten å gjøre det på. At det er Final Fantasy-måten å gjøre det på. Modern Warfare 1, og så en bindestrek 2. Ja. Ja, vi kan jo kanskje egentlig bare være glad for at ikke de har tatt Kingdom Hearts oppfølger-modellen. Ja, Call of Duty, Birth by Dreams of Distance. Ja. Nei, det kommer nå da i hvert fall 28. oktober er det satt på den. Og det er rydda litt plass nå, altså, i høstprogrammet, etter at Starfield ble utsatt. Så det er litt rom for å komme litt sånn, få litt plass da, på høsten. 2022 startet så utrolig sterkt, og så har det noen siste par ukene så har det vært litt stille. Det har da. Veldig, veldig stille. Jo, det har vært noen lekkasjer om dette Modern Warfare 2-spillet også, som jeg synes bare var verdt å sveipe innom. Det går jo da rykter også om at det vil komme en helt ny mode til Modern Warfare 2, som kalles DMZ, og det vil være en sånn extraction-modus i gate med Escape from Tarkov. Og det kan være en litt sånn spennende retning for Call of Duty, tenker jeg, da, fordi er det liksom en retning innen multiplayer-skytespill som på en måte har gitt Call of Duty og disse store gigantene konkurranse, så er det sånne spill som Escape from Tarkov, som jo har nådd et veldig stort publikum, som er interessert i litt mer sånn der direkte, hardkokt, nedstrippet skytespillopplevelse, hvor ting er litt mer sånn hardcore. Så hvis det viser seg å stemme, så tror jeg det kan være en spennende ny greie da, for COD. Vi nevnte jo nettopp at det har vært et bra start på året, og da følger jeg opp med en nyhet om Elden Ring. Det kommer nå en ny mod til Elden Ring, som introduserer vanlig sømløs koop når ringer datteren min. Oi, skal vi se. Som introduserer da vanlig koop sømløs hele veien. Det er ikke sånn at, sånn som det er nå, ikke sant, så må du liksom kalle på folk foran inngangen til en boss for eksempel. Mm. Og så spiller dere sammen, og så tar dere bossen, og så forsvinner da de du er i koop med. Men dette vil da vil du kunne bare fortsette å spille sammen, ikke sant? Ja, ikke bare det, for du kan jo også da, med den moden her, ri på hesten samtidig. Mm-hmm. Det kan du ikke i OG Elden Ring. Du kan jo alle få progresjon. Ja, så du kan jo faktisk spille gjennom hele spillet med tre venner, uten å måtte sammen hverandre på nytt. Dette er vel kun på PC, vil jeg tippe, den moden er? Det er nok det. Mm-hmm. Det er nok det. Det kommer i public beta da i dag, når podcasten er ute på fredag, på Nexus Mods. Så bare søk opp Nexus Mods i et ord på Google, så kommer du dit. Det er sikkert nexusmods.com, tenker jeg da. Jeg vil tro det. Ellers så kan du kan bare søke på Nexus Mods Elden Ring, så får du si opp med en gang. Ja, og jeg husker ikke akkurat hva moden heter, men jeg tror den bare heter Co-op. Elden Ring Co-op eller noe sånt. Så check it out. Det er vel fare for at deler av vår redaksjon kommer til å teste den moden her. Det er viss fare for det, ja. Det kanskje kjører en... tenk å kunne bare kjøre uavbrutt Denga Boys, liksom. Ja. Vi trenger ikke å sammen med hverandre mange ganger. Vi kan bare kjøre på hele veien. Dette her blir en serie. Det er helt magisk. Ja, hvis det funker da. Det er ikke sikkert det funker. Nei, jeg håper det funker. En publisher og utvikler som jeg tror kommer til å nyte svært godt av suksessen til Elden Ring er Capcom. De hadde jo for 10 år siden et kult hitspill da, som heter Dragon's Dogma, som har fått litt økt oppmerksomhet nå. Mm. Og jeg har ikke spilt det selv, men jeg har satt meg ned og sett på litt Let's Plays av det. Det er jo pina, det er jo Elden Ring. Det er utrolig likt da, i måten det er bygd opp på. Med store åpne verdener, co-op, samme type mekanikker rundt bosskamper og ressursinnhenting og liksom armor og alt dette her da. Det kunne på en måte vært et FromSoft-spill da. Nå er jo Dragon's Dogma ekstremt inspirert av Dark Souls og den type ting da. Men dette ligger et potensial her
til et nytt Dragon's Dogma, og nå har da Capcom lansert en anniversary nettside for Dragon's Dogma. Og så ligger sånne samlepakker også ute på Steam, som jeg har sett har plutselig begynt å komme litt opp på salgslister og sånt igjen. Folk snakker om det på Twitter og sosiale medier og sånne ting. Og det er noe av veien liksom gjort klar da, for en oppfølger, eller en ny versjon av dette spillet, eller et eller annet. Mm. Jeg tror folk er liksom sugende på bare mer som ligner på Elden Ring nå, og det er et kjempepotensial for Capcom med den IP-en. Mm. Bare et par uker til ikke E3 begynner. Mm-hmm. Det blir mm-hmm. veldig spennende. Kan det være at de viser noen av? Ja, det ble jo vist fram på en sånn der Nvidia-greie. Jeg husker ikke akkurat det var, men Nvidia hadde en sånn side. Ja, den lekkasjen, ja. Nettopp. Og der var Dragon's Dogma 2. Det stemmer det. Og Final Fantasy 9 Remake. God damn it. Ikke sant? Ja. Ikke sant? Det var mye spennende. Og veldig, veldig mye av det viser seg å være ekte. Ikke sant? Nesten alt. Så langt. Så jeg tipper at det blir noe der. Nå hører du med til historien da, at Dragon's Dogma kom først ut, og så fikk jo Capcom kjempesuksess med Monster Hunter. Så derfor så kommer liksom Dragon's Dogma litt på the back burner hos Capcom også. Men ja, jeg tror den kommer opp igjen nå. Mm. Men når var det kom ut? Var det før Souls, eller var det etter? Det kan ha vært før, altså. Ja, for det er ganske gammelt. Det er 10 år, tror jeg. Ja. Dragon's Dogma kom ut, ifølge internett, den er 2012. 2012, ja. Ok, så da var det før Dark Souls, kanskje, men ikke før Demon's Souls. Ja. Nei, skal vi se. Dark Souls ble lansert 22. september 2011 i Japan. Etter Dark Souls. Mm. Så, ja. Greit, hvor var jeg? Jo, jeg var på TikTok, som nå tester ut in-app-spill. Var du på TikTok midt i podcasten? Ja. Mm. Nei, i sendeplanen så var jeg på TikTok. Riktig. Ja. De tester ut nå in-app-spill i Vietnam. Vietnam? Det er jo gjerne sånn på sånne mobil-apper. De tester ut ting liksom i mindre, liksom mer kontrollerbare markeder, ikke sant? Ja, Australia er for mye. Og New Zealand. Mm. Og også Norge og Sverige og Danmark har vært testarena for ting. Yes. Mm. Så det tester ut nå. Det er da HTML5-spill. Så ganske sånne enkle greier da. Men også et potensial der til noe. Jeg vet at også Netflix lanserer sine første mobilspill nå i disse dager. Så det er kanskje ikke den største kulturelle impakten, men en bevegelse som det er verdt å nevne. Vi har fått et nytt E3-show, folkens. Et nytt E3-show. Det er da direkte etter Xbox-showet den 12. juni. Ok. Nemlig klokka 21.30 norsk tid er det PC Gaming Show. Stemmer. Ja. Mm. Så det er veldig hit and miss. Det er veldig hit and miss. Men alltid litt gøy å se på da. Ja, altså noen ganger er det dritbra. Ja. Andre ganger så er det 3 timer langt og ikke har noe spennende. Ja, det er sant. Men vi kommer nok til å få med oss det også, tenker jeg. Ja da, vi må sitte og se på det. Vi er jo allerede live, liksom. Ja. Ja, ja. Og så er det innenfor tidsmessig. 9:30 på kvelden, da går det fint. Det bør det gjøre, da. Mm. Det blir også en repeat av Wholesome Direct i år, så jeg. Det var også ganske bra forrige gang. Det er på lørdagen, jeg synes det var litt kjedelig, da. Men, Ja, det var så koselig, det var så mye fint. Ja, det var litt kjedelig. Det er jo det. Husker du ikke spillet med bestemora? Skal gå tur med bestemor. Mm-hmm. Så koselig. Ja. All right. Og så har Norman Reedus, skuespiller Norman Reedus, som er jo kjent fra Walking Dead, men også Death Stranding, sagt i et intervju at «We just started a second one» i kommentar da, til Death Stranding. Ja. Hvorpå da Hideo Kojima på Twitter kommenterer «Go to your private room, my friend». Så da var det også et bilde av at han slår Norman Reedus med et balltre. Ja. I all vennskapelighet. Han hadde litt sånne hjerte-emoji og litt sånne ting med meldingene. Så det var ikke, han var ikke sint. Men det kan jo tyde på at det er noe på gang der da. Ja. Så. Kan det er så gøy med Hollywood-skuespillere som liker spill. Fordi ingen av de har fått med seg hvor mye hemmelighet det er rundt spill. Nei, det er sant. Det er veldig ofte sånne leaks kommer derfra. Mm.
Jeg så et pocket Spider-Man. Nye Spider-Man, nyeste Spider-Man. Tom Holland, ja. Ja, dette er long covid altså. Jeg har fått en sånn lei tendens til å glemme navn som jeg bør huske. Ja, det har jeg hatt i nå 28 år. Ja, du har hatt det 28 år, ja. Ok, greit. Det er veldig long covid. Han hadde jo et intervju hvor han er jo kjent da, for å lekke info som ikke skal bli lekka ennå, liksom. Er det ikke han de gir liksom, bare utdrag av manus og sånt for å unngå at han skal like andre ting? Ja, men han hadde et intervju hvor han kommenterer den nyeste Spider-Man-filmen. Kan vi si det da, tilfellet noen folk ikke har sett den, liksom, ikke har klart å holde seg unna alt av spoilere? Ok, men han sa i hvert fall, jeg kan snakke litt rundt om det. Spoilers. Han sa i et intervju før filmen var ute, at han kommenterte liksom en scene som han egentlig skulle være med i, sånn, egentlig, men som han sier at han, den var jo ikke jeg med i den scenen, og så ser du at han innser at han har sagt noe dumt, du ser liksom bare et sånn tomt blikk. Denne realisasjonen av at jeg har fucked up. Again. Det er noen morsomme intervjuer med han og Benedict Cumberbatch, hvor, hvor Benedict Cumberbatch bare kaster seg over mikrofonen, og så bare, nå kutter vi. Ja. Hva dines best, hvordan fredag sist har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Vi starter med et spørsmål fra Kenneth Fredriksen, som er jo relatert til en nyhetssak din av EK her. Han skriver, tror dere at Microsoft vil kjøpe opp EA Games siden EA ønsker å bli kjøpt opp? Eller tror dere at Sony gjør det? Hva er deres mening? Ja, det er jo altså oppkjøpsbonanza i spillbransjen om dagen, og folk går jo og venter på den neste store fisken som blir kjøpt opp, og EA er jo en av dem. Og nå er det jo kjent at EA er interessert i å bli kjøpt opp. De er ute og snakker med folk. Det har kommet ganske pålitelige rykter om at de har vært i samtale med både Amazon, Apple, Disney og NBC Universal. Det er de fire som er nevnt, da, oppkjøpspartnerne. Det går lignende rykter om Ubisoft, for eksempel. Square Enix og Sony. Square Enix, ja, absolutt. Så masse, men EA er veldig på, da virker det som. Jeg tror ikke hverken Microsoft eller Sony kjøper EA. Jeg tror for Microsoft sin del, rett og slett på grunn av konkurransesituasjonen i USA, jeg tror hvis de kjøper EA i tillegg, da tror jeg ikke de får mange, lov til. Nei, da tror jeg hele den greia bare faller sammen. Jeg tror det kan også skape problemer for Activision Blizzard oppkjøpet. Så Microsoft tror jeg er litt utelukket. Kanskje Sony, men jeg tror på en måte merkevarene til EA er såpass etablerte som sin egen greie at det kanskje ikke passer like godt inn da, i PlayStation-merkevaren. Kanskje. Det føles ikke som en god match, men at det kan være andre parter som er interessert, tror jeg nok er veldig aktuelt også. Det kan fort skje. Så, nei, det er jo egentlig bare å gå og vente på neste nyheten om det neste store oppkjøpet nå. Ja. Det kommer til å bli mer. Hvem kjøper Capcom? Hvem kjøper Capcom, ja. Kjøper noen Konami? Får de til å lage spill igjen? Ja, det skal jo nevnes da at Konami akkurat hadde årsresultat for fjoråret. Det er det beste året de har hatt noen gang. Det er så deprimerende da. For de har ikke laget spill. Nei. Det er på en måte, de har tjent masse penger på å gjøre alt det ingen vil at de skal gjøre. Nettopp, ja. Jeg lurer på om vi skal sette et nytt spørsmål her. Det kan vi gjøre. Det er fra Carl Drogo, som har sendt inn masse spørsmål, men her er i hvert fall et av de. Det er mange studio som har spill i utviklet Limbo, men Ubisoft har et regelrett berg av de. Prince of Persia, Beyond Good and Evil 2, Skull and Bones, Splinter Cell, etc. Er det grunn til å tro at Ubisoft skal slå på stortrommet i sommer, enten på Summer Game Fest eller en egen Ubisoft Forward? Jeg tror kanskje heller at de sliter litt. Ja. Med mange av disse her. Altså ikke at de nødvendigvis sliter som selskap, men at de sliter med å få ut mange av de spillene her. Skull & Bones er nok ikke sånn kjempelangt unna en rekunngjøring på en måte. Det er ganske lenge siden vi så det, men det har jo vært litt i utviklerhelvete en god stund.
Ja, det har akkurat vært ute og bekreftet at det er fortsatt on track, eller i hvert fall at det kommer, innen utgangen av finansåret 2022, og det er jo da 31. mars Sant. 2023, som det er snakk om da. Så da får vi nok se litt mer av det snart. Mm. Ja, så har de også, det de har confirmed av ting som er på vei, er jo også Avatar, Avatar-spillet, Frontiers of Pandora, et nytt Division-spill, en oppfølger til Immortals, Phoenix Rising, også mer Assassin's Creed. Jeg blar litt på en side som jeg fant her. Men det er sant, de har hatt en del sånne titler som av en eller annen grunn liksom ikke har funnet fotfeste helt. Det har på en måte blitt litt sånn støkk. Jeg tror de har hatt litt problemer med skal vi si, introduksjonen av litt nye økonomiske modeller, men også plutselig litt sånn dårlig mottagelse av for eksempel da Ghost Recon, nyse Ghost Recon, som folk var veldig misfornøyde med i lang periode før det ble liksom fiksa. Også Division har vært litt sånn opp og ned. Så jeg tror de har hatt litt problemer med å på en måte få liksom konseptene deres til å sitte 100% da, før utgivelse. Og det er litt sånn, jeg vet ikke helt hva det vil gjøre med selskapet, men det kan jo faktisk da ha sammenheng med intern urolighet, for det har jo vært alle disse historiene om ferdige sjefer i det selskapet. Det har blitt snakket om det som kalles en mass exodus, altså en masseutvandring av topptalent fra Ubisoft, så mange av de beste folka som har sluttet i selskapet. Så de er nok ikke helt på det stedet de bør være, eller det stedet de har vært på. Nei. Akkurat nå. Det er noen faresignaler der. Og det Prince of Persia-spillet ble jo mest sannsynlig tatt tilbake til tegnebrettet, fordi det ikke var noe pent. Folk likte ikke hvordan det så ut. Så det også er jo ganske lenge siden vi fikk se, så jeg tipper det har en helt ny visuell stil når vi ser det neste gang. Beyond Good and Evil 2 kommer kanskje aldri ut. Nei, det tror jeg ikke kommer ut. Nei. Det tror jeg er borte. Far for det. Men vi vet jo alle hva som skal til for at Ubisoft skal komme seg på beina igjen. Dere vet det, dere, Ubisoft. Ja. Rayman 4. Har du noe med Rayman der? Jeg skulle ikke si det. Rayman 4. Dere hørte det fra Frida. Mm-hmm, ja. Mm-hmm. Du nevnte at Carl Drogo hadde mange gode spørsmål. Jeg har lyst til å ta ett til. Yes. Som han kom med, for det var et veldig godt forslag. Han skriver da, dette er et spørsmål om crunch-kultur. Det mange er enige om her er at forbrukerne skal bruke lommeboka til å gjøre en forskjell. Og crunch er jo den der overarbeidinga, det presset for å jobbe overtid og i helger og så videre for å få spill ferdig til lansering. Spesielt litt av presset her og en måte nesten slaveridrift av ansatte er jo problemet her. Ja, og det har vært en del av spillkulturen, altså spillarbeidskulturen i mange år, en sånn etablert del som har gjennomsyret så å si alt av spillutvikling. Ja, og problemet er jo større nå enn det noen gang har vært, fordi for liksom 10 år siden så var det kanskje et mindre team da, som lagde sånn AAA blockbuster-spill over en litt kortere periode. Nå tar det lengre tid, det er flere folk involvert, og plutselig så sitter man da kanskje i månedsvis i crunch, med liksom ekteskap som havarerer, og overarbeiding og depresjon og fysisk og mentale. Ikke sant? Alle de tingene som følger med da, det å være overarbeidet. Så det er et reelt problem, et kjempeproblem. Og så tenker man ofte at ja, når spill blir utsatt, så er det for å unngå crunch, men det er det ikke. Det blir bare flere måneder med crunch. Ofte så gjør det jo det. Men spørsmålet tilbake til Carl Drogos spørsmål da. Så hadde det vært en idé å ha en merkeordning som viser at de ansatte hos utvikleren har hatt rimelige lønns- og arbeidsvilkår, et slags svanemerke som viser at our developers are grass-fed and free range. Jeg synes det er et godt forslag, og det er jo en klar trend nå i spillbransjen på å tilby sunne arbeidsforhold. Du ser tidligere Blizzard-sjefer som har sluttet for å lage sine egne selskaper, har jo det som kjerneverdi. At vi skal ha sunne arbeidsforhold. Og det er på en måte har blitt et stort pluss da. Så hvis man kommer til det punktet hvor du har selskaper som lager spill med suksess, som selger godt, hvor utviklerne har hatt det bra gjennom hele utviklingsprosessen, de tilbyr gode lønnsforhold, så er det jo de selskapene som de beste utviklerne kommer til å søke seg til.
Så mitt håp da er jo at nok store selskaper skal innføre den type ordninger for de ansatte til at det blir normen. Og at det blir på en måte, hvis du er et av de selskapene som driver rådrift på de ansatte på den måten, så blir du på en måte uglesett, ikke bare av potensielt nye ansatte, men av spillere, av bransjen som helhet, av samfunnet. Forrige uke så ble jo den første offisielle amerikanske spillfagforeningen etablert. Hos Raven. Hos Raven, ja. Det var veldig kult å se. Ja, den har jo vært, selve fagforeningen har jo vært operativ en stund, men det er jo på en måte ikke, dette er første gang et Activision-eid selskap organiserer seg innen den. Det er jo forsøk på fagorganisering som har pågått over lang tid, og det at nå et stort flertall av QA-avdelingen til Raven stemte for å melde seg inn i den fagforeningen er et veldig positivt tegn. For nå skal da fagforeningen sette seg ned og forhandle lønns- og arbeidsvilkår, i stedet for at hver enkelt ansatt må gjøre det. Det er en kjempebra ting også. Jeg tror da å få inn fagforeninger er et stort steg mot å få mye bedre arbeidsvilkår, og jeg er nok enig i at hvis det hadde vært en måte å sjekke hva slags selskap som har gode arbeidsvilkår og ikke, så hadde jeg veldig gjerne likt det. Det har jo vært tilfeller av studier som har sagt at vi har gode arbeidsforhold, og så viser det seg at da har de ikke. Så ja. Fått inn et kontrollorgan da, for å dobbeltsjekke og på en måte og godkjenne. Ja, sånn som mattilsynet. At du får sånn smil eller sur. Ja. Eller så når det er verified. Ja, men i Norge har du jo en årlig undersøkelse som veldig mange selskaper bruker, som heter Great Place to Work, som jeg har vært med på mange ganger i VG-sammenheng, hvor man som ansatt da, går inn og fyller ut et skjema med utrolig alt fra liksom, har du opplevd seksuell trakassering til har du opplevd mobbing, føler du deg utrygg på jobb, alt da, som handler om arbeidsforhold er med der. Og så måles det, også satt opp mot andre selskap, og så lages det lister da, over verstinger og bestinger innenfor den undersøkelsen, som jo veldig, veldig mange norske selskaper er med i. Og det er ikke verre enn det. Spør de ansatte i en eller annen form da, hvordan har du det på jobb? Og så kommer det et resultat som kunne blitt offentlig, og som kunne ha ført til et sånt svanemerke som Carl Drogo nevner. Da. Så det ligger muligheter her til å være en sånn for å sjekke det, liksom, for å kontrollere, for å overvåke det. Og det har jo spillbransjen gjort selv. Det var jo et internt skjema i Activision Blizzard, hvor alle de ansatte førte opp sine egne liksom, arbeidstider og lønns, hva de hadde i lønn. Og så kunne man sammenligne, og dette var jo ikke offentlig informasjon. Dette måtte jo man gå ut med personlig selv, som individ, liksom, for at det skulle bli kjent. Og dette er jo en sånn, da oppdaget jo mange, at her er lønnsforholdene vesentlig lavere enn i konkurrerende selskaper, for eksempel, og også mellom kjønn, mellom folk i samme stilling, som hadde liksom bedre lønn, og så videre. Så det å bare få den informasjonen ut og offentlig er jo et viktig skritt der da. Absolutt. Skal vi hoppe til neste spørsmål? Yes! Jeg har et her, hvis ikke dere har et. Det er fra Kristoffer Bollaren Settlitt som skriver: Hei Level Up, nå så de fleste av dere jobber på samme kontor. Hvordan fungerer logistikken rundt innspilling av voiceover? Hvordan får dere spilt inn anmeldelser uten å avsløre deres mening om spillet for kollegaer før han publiseres? Spoiler alert. Nei, dette er jo en ting som ikke vi har noe sånn voldsomt fancy system for ennå. Vi voicer veldig mye hjemme, fortsatt. Men Nick og jeg har jo en liten sånn drøm da, om å få en sånn voiceover booth. Man setter opp rett og slett en sånn telefonkiosk midt på kontoret. Altså ikke midt på kontoret, men et eller annet sted på kontoret. Ja, utenfor vårt kontor da. Ja, utenfor liksom, vår boss. Ja. Så er det liksom en liten sånn mini, et minirom du kan gå inn for å voice ting, med sånn lydisolering og så det blir bra. Det er en drøm som Nick og jeg har snakket mye om. Fordi vi er begge to like ukomfortable med å voice ting med andre folk i rommet. Ja. Og vi bruker ganske lang tid på voicingen vår, så det hadde forstyrret veldig. Ja, selv når jeg er hjemme, og på en måte mannen min er her og sånt, så blir jeg helt sånn, ok, jeg må gå opp i etasjen over, i et eget rom, og ta igjen døra. Mm.
Nej, vi har ikke noe, vi har ikke noe rutine på det ennå. Nå har du jo du har liksom muligheten til å komme hit på et tidspunkt hvor du er alene på kontoret da. Og vi kan liksom avtale at folk kan komme en time senere eller et eller annet hvis man skal voice noe viktig. Men inntil det skjer med eget voice over booth, så blir det nok litt hjemme, ja. Det gjør nok det. Mm. Men jeg har lyst til å voice med den mikrofonen her, ikke sant? Jeg har lyst til å voice med denne flotte Shure SM7B-mikrofonen vi har på kontoret. Mm. Så inntil videre så kommer jeg hvertfall til å voice ting her, da. Men det er relativt, altså det som koster, vi har jo kikket litt på sånne båser som er lagd for det. Ja. Og det er ganske dyre. Vi snakker 40-50 000 kroner og... Det hadde vi vært litt mer handy, så kunne vi bygge den selv. For det er fullt mulig å gjøre det. Absolutt. Men da skal man helst vite litt mer hva man driver med, kanskje. Ja, men der sa du noe. Det er nok, jeg tror da, at vi nok ville ha sluppet unna ganske mye billigere hvis vi hadde satt noen håndverkere til å bygge det for oss. Kan du bare ta med deg, se her, deg du har i lilligheten til Marone? Ja, det er bare sånn, sånn pakkerabatt. Ja. Pakkerabatt, ja. Mm. Mm. Nei, men det er teknisk ganske lett å få til, da. Alt du trenger er, kanskje vi setter opp en sånn Zoom der, med et SD-kort, ikke sant? Og så en Shure SM7B-mikrofon, kobler da til den, og så bare rekk, ta med deg SD-kortet, sett den inn i PC-en din, så har du lydfiler, liksom. Mm. Det som er tricky er å få både bra lyd, og i tillegg isolere det utenfra, så ja. Ikke du forstyrrer hele Good Game. Mm. Ja, nei, men vi kommer nok til å gjøre noe sånt etter hvert, da. Men vi klarer oss inntil videre, i hvert fall. Mm. Jeg kan ta et spørsmål her. Fra Jon Magnus Restad. Han spør, han stilte samme spørsmål angående Elden Ring, men har et spørsmål til Carl. Passer det å spille Final Fantasy med sønnen min på snart 10 år? Og hvor skal man i så fall begynne? Har null erfaring med Final Fantasy fra før, men hører gode ting fra dere i redaksjonen. Det er mulig. Det er spill med veldig, veldig mye tekst på engelsk, så det er jo litt avhengig av hvor god kiden din er i engelsk. Mye av det. Og bare evnen til å på en måte følge med og være engasjert i en lang historie med mye dialog. Så det kommer litt an på. Jeg begynte å spille Final Fantasy da jeg var sånn 13-14. Da var det perfekt. Det var sånn mind-blowing da, for meg. Så kanskje optimalt er sånn i starten av 10-årene. Men jeg tror det er fullt mulig å begynne tidligere. Hvis man enten er god i engelsk, eller hvis pappa oversetter litt rann. Det er en ganske stor jobb. Ja, jeg tror unger får med seg mye mer engelsk nå enn da vi vokste opp. Ja, det tror jeg også. De har blitt sykt gode engelsk. Vet dere hva? Nå har vi begynt å se animasjonsfilmer på originalspråk hjemme hos oss. Oi, nice. Oi, oi, oi. The only way. Ja. Med tekst, eller? Ja, med tekst. Men jeg så Coraline med datteren min. Mm. Og da var det sånn, der fikk vi liksom norsk tale da, på den versjonen. Og så spurte jeg om hun ville se med norsk tale, eller om vi skulle skru over til engelsk. Og da ville hun skru over til engelsk. Mm. Og jeg ble sånn, yes! Good kids! Milepæl. Ja. Milepæl, altså. Ikke et vondt ord om alle som jobber med dubbing i Norge, men det er noe med originalspråket, altså. Det er noe med Idris Elba som Knuckles. Ikke sant? Yes. Men det er jeg vil slå et slag for norsk dubbing i veldig mange settinger. Spesielt Pixar-filmer. Det vil jeg bare si thumbs up og applaus og alt det der. Ja, så det er supert. Supert at det dubbes. Og det er gjort veldig mye bra dubbejobber også. Jeg har sett Frozen sikkert 100 ganger med norsk tale. Og det er jo greit. Det er greit. Jeg har ikke sett på den selv, men den har stått på mens jeg har vært i rommet. Men det er noen, ikke sant, du har en film av høy kvalitet, hvor de har hentet inn skuespillere, og rollene er ofte skrevet for de skuespillerne også, ikke sant? Med fakter og sånt som på en måte er basert på skuespilleren og sånt. Mm. Så får du bare norske versjoner av det. Det blir ikke helt det samme, altså. Det gjør ikke det. Jeg vil gi en shout-out til dessverre late stemmeskuespiller, Åsleg Engmark. Ja. Som jeg synes har virkelig gjort et stort bidrag til norsk dubbing av film, altså. Mm. Ja, han er en av the greats. Han og Mari Maurstad og de folka der. Ja, og så Otto Jespersen i Istid-filmene. Kjempebra. Thomas Gjertsen som Donkey. Ja. Ja.
Ja, det jeg prøver ikke å pisse på de i det hele tatt også. Det, nei, de men jeg skjønner hva du mener. Jeg jo en, som regel en forkjemper av originalspråk i mange settinger, både på engelsk og japansk, så, og fransk for eksempel i Plague Tale. Mm. Så som regel jeg enig. Originalspråket ja. Er nok det der er... Det er det på en måte, det er da det er ofte lagd med utgangspunkt i. Men for å ta del 2 av spørsmålet, hvor ja. Burde man begynne? Så er jo det også veldig opp til deg, fordi Final Fantasy-spill, med mindre de spesifiserer noe annet, er jo ikke connecta på noen som helst måte. Så Final Fantasy 1 har ingenting med Final Fantasy 7 å gjøre, sammen med alle de andre, med mindre du spiller liksom Final Fantasy 10-2, som vi snakket om tidligere i podcasten, at det er en sånn type navn-convention. Men akkurat nå, hvis du orker PlayStation 1 grafikk, så er jo Final Fantasy 9 min favoritt. Det er et nydelig spill. Det kommer jo kanskje en remake da, hvis man skal tro på Nvidia-liken. Eller så vil jeg faktisk si at Final Fantasy 7 remake er et bra sted å starte. Ja. Det er jo da det mest sånn kjente, ikoniske Final Fantasy-spillet, da helt fullstendig bygd fra scratch som et moderne spill. Første del, og del 2 kommer jo da mest sannsynlig nyheter om bare et par uker, hvis vi skal tro på ryktene. Så det er et fint sted å starte. Eller så kan du egentlig begynne hvor du vil. 11 og 14 er MMO-er. 14 er et veldig bra MMO, 11 er et veldig gammelt MMO. Men det er lite du kan gjøre feil, altså. Nå er jo Pixel Remasters kommet av de første 6 spillene på Steam, så du kan sjekke ut de hvis du vil ha de gamle retrospillene. Eller så er originale 7 tilgjengelig på det meste, 8 og 9 er ute på det meste. 10 er veldig bra. Det er jo en del av disse her, inkludert 7, som har på en måte blitt gitt ut på nytt, men med et par features som gir det lettere å spille i 2022. Sånn speedmode og sånne ting. Og skru av tilfeldige encounters og sånne ting. Da gjorde det mulig for meg å komme gjennom Final Fantasy 7 på Switch, altså. Så da anbefales, og det er ingen skam å skru på da, bare for å på en måte... Det er det ikke. ...gi deg mer utholdelig. Det er veldig sant. Så begynn hvor du vil. Jeg ville kanskje personlig starte enten med 9-10 eller 7 remake. Kanskje 15, hvis du synes det ser spennende ut. Så det er meg. Jeg har et spørsmål der fra den internasjonale grenen av lytterskaren vår. Ja. Fra Johan Stenqvist. Avdeling Sverige. Som har et spørsmål som er interessant av flere grunner, fordi nå kommer jo nye PlayStation Plus snart. Det er bare noen uker til, kommer i juni. Det er ute i Asia, vet jeg, nå. Tror jeg. Mener du at det skulle komme ut nå? Men det skjer jo ting liksom på bakrommet der som er litt sånn der forbruker utfordringer med da. For eksempel så ble jo på en måte, det var en periode ikke mulig å fornye PlayStation Plus abonnementet fordi de skulle gå inn og jobbe med liksom back-end da, på hvordan det systemet fungerer. Det går litt rykter om at noen vil oppleve en sånn voldsom price bump fra en måned til en annen, fordi de blir flyttet til feil abonnement. Det er masse sanne greier da, hvilke spill blir introdusert. Det kom nettopp en nyhet om at alle de gamle PlayStation-spillene ville være PAL-versjoner. Så noen av disse... What? Er det sant? Mm. For alle liksom, noen... eller bare for Europa? Ja, for alle, visst nok. Ja, det er rart, at... for de er jo tregere. Ja. De er tregere, 50 Hz kontra 60 Hz i NTC-versjonen. Det er veldig rart. Så sånt gamle Tekken-spill og en del sånne ting som folk kanskje er vant til å spille da, i 60 FPS eller 60 Hz, vil nå gå tregere hvis det er det du er vant til. Så det var en case på den PlayStation 1 Classic, også husker jeg, hvor noen av spillene ble emulert i 60, men kjørte i 50, så ble det helt feil. Ikke sant? Men spørsmålet til Johan, da, det er også relatert til alle disse spørsmålene knyttet til fornyelsen av, eller liksom oppgraderingen av PlayStation Plus-pakka. Han skriver da, PlayStation har lagt ut noen spill som kommer i deres abonnementstjeneste, men tror man
Anledningen til at de ikke slipper mer info er at de forsøker å selge på tilbud nå. Ser at en del spill som man kanskje kan mistenke være med i tjenesten er på tilbud. Om dette er tilfelle, skaper dette da ikke et stort misnøye om man har kjøpt et spill som noen uker senere kommer via, er det vanskelig å oversette fra, simultan oversette fra svensk til norsk her, men kommer via abonnement. Kan det være andre anledninger til at de ikke slipper mer spill, men hadde kanskje vært litt mer hype om de viste noe mer spill. Og det er jo masse, jeg tipper at det kommer til å bli noen uker med den type saker da, knyttet til nye PlayStation Plus. At, ja, men dette solgte de jo nettopp på tilbud, og mange kjøpte det, og så kommer det plutselig inkludert i det abonnementet de allerede har, og så videre. Så jeg egentlig bare ville ta med spørsmålet for å forberede folk på det, at det kan skje ting her som gjør at ditt forhold til PlayStation Plus blir litt annerledes enn det har vært da. Men det skal hvis nok være sånn, har jeg lest, at det biblioteket du hadde på PlayStation 3 og nedover, som du ikke har hatt tilgang til på PS4 og PS5, hvis det kan nå bli registrert, og de spillene du hadde der, vil du kunne spille på PS4 og PS5 selv om du ikke abonnerer? Aha. Så det er i hvert fall en liten sånn brukervennlig ting da. Vil aldri Nintendo gjort. Jeg har masse PlayStation-spill på PlayStation 3. Ja, både PlayStation 1 og 2 og 3 spill. Der var det ganske mye retro ting. Og det er kult. Hvis det stemmer, så er det kjempekult. Hvis ikke jeg har misforstått, så skulle det være sånn. Det setter jeg veldig pris på. Da er plutselig liksom gamle Tomb Raider og Resident Evil og ting liksom tilgjengelig for meg. Ja, nettopp. På PlayStation 5. Det har vært superbra. To veldig forskjellige biblioteker lenge nå. Ja, det er kult. Har dere et siste spørsmål på lager, eller skal vi ta runde av podcasten i denne veken? Kan jeg ta et fra Skorpis? Ja, gjør det. For jeg kjenner flere som er i hans situasjon. Og spørsmålet er da, for noen som ikke har hatt en konsol siden SNES, bare spilt på PC med mus og tastatur, men som nå har kjøpt PlayStation 5, hvilke spill kan anbefales for å bli vant til å spille med en håndkontroller? Og er Destiny 1 eller 2 OK å spille på PlayStation 5? Jeg vil bare si altså, et spill som Destiny 2 da, på PlayStation 5 er nok et veldig bra sted å starte der, fordi det tar ikke lang tid altså, før du er vant til det. Og det som er fint med det er at du kan spille en campaign, ikke sant, som ikke er noe multiplayer eller noen sånne ting i det hele tatt. Det handler bare om å komme deg gjennom, skyte bossen, gå til neste brett, og så videre. Det er en fin måte å lære seg å bruke håndkontroller på, for da det blir du vant til ganske fort altså. Og jeg hadde jo litt den samme, hvor jeg hadde bare spilt skytespill på nesten da. Jeg hadde spilt GoldenEye og Perfect Dark og Halo på konsol. Men stort sett liksom hadde tusenvis av timer i Quake og Battlefield og CS og sånne ting før jeg liksom begynte å spille Destiny mye da. Du blir vant til det så fort altså. Det er mye mer overkommelig enn man tror. Så egentlig bare finn et spill du har lyst til å spille og begynne å spille det. Kanskje sette ned vanskelighetsgraden i starten hvis det er en sånn type spill, så kommer du til å bli vant til det. Jeg lover at det er lett å lære seg. Og jeg tror første intro er bare spille Astro's Playroom. Ja, ja, det er jo det riktige svaret, faktisk. Ja, og da er jo gratis. Og da på en måte får du innføring både i den nye kontrolleren, men bare sånn generelt, det er en enkel grei plattformer. Så jeg tror det er en god start å bare få liksom få den der feelingen igjen. Ja, altså jeg vil også legge til at Bungie er jo mestre til å tilpasse FPS-styring med håndkontroller, og det har det vært helt siden Halo på Xbox, hvor det å spille, de har jo lagt masse sånne aim assist og sånne ting liksom, for å få det til å føles bra på en kontroller. Men hvis du nettopp har fått en PS5 og ikke har hatt PS4, så er jo den der PlayStation Plus Collection som kommer med PS5-en, den er jo også kjempebra. Der har du liksom, Bloodborne er jo kanskje noe du ikke burde begynne med, men det går an det også. Ellers har du Persona 5 er der, Monster Hunter World er der, God of War er der, Last of Us, Crash Bandicoot, Resident Evil 7. Det er så mange bra spill. Final Fantasy 15 er der, Until Dawn er der. Det er liksom så mye som du kan teste via den. Og der er det mye bra, altså. Jeg ser for meg, hvis du liksom ikke har hatt kontroller på veldig lenge, og så setter du deg ned med et spill som Until Dawn, der du plutselig har liksom reaction
Du skal trykke ja, det, opp for på en knapp. Kanskje vente litt med det. Fan, trekant! Det kan sikkert by på litt utfordringer, men da får du i hvert fall... blir du tvunget da, til å lære deg hvor knappene er. Mm. Så er det sånn. Men det en sånn greatest hits-pakke fra PS4, som veldig verdt å sjekke ut også. Men den fortsatt tilgjengelig, sant? For jeg fikk med meg at den bare skulle egentlig være Elite og sånn. Ja, nei, jeg tror den Ja, nå, det blir jo endringer der nå, i forbindelse med nye PlayStation Plus abonnement-tingene. Men jeg tror det snakk om å ta bort noen spill, men legge til noen. Jeg tror Returnal et av de spillene som kommer inn som et sånn PlayStation Plus gratis-spill. Og så må du også være PlayStation Plus-medlem for å få tilgang til PlayStation Plus Collection, tror jeg. Stemmer. Ellers så er det jo sånn rent overbyggende lettere å lære seg å bruke en håndkontroller i et 2D-spill enn et 3D-spill. Og der er det jo også mye å ta av. Limbo, Inside, den type spill, som jo ikke har full 3D, liksom. Men skal frem og tilbake og trykke på knapper. Så har jo PS5 et spill vi har spilt på kanalen, Hollow Knight. Yes. Ja. Det et veldig bra 2D-spill til moderne konsoler. Ja, jeg har jo skjønt at det spillet tror jeg ikke at jeg kommer meg gjennom, altså. Hvis jeg... Jo, men det gjør du. Ja, gjør jeg det? Ja, jeg jo gæren. Altså, Nick spiller med et veldig dårlig våpen akkurat nå. Ok. Han har ikke upgradet så mye. Nei. Så det blir veldig mye lettere hvis du gjør det. Ok. Ja, jeg får se. Både inspirert, men også litt sånn avskrekket, fordi det ser veldig vanskelig ut. Men du har rundet God of War på Give Me God of War, Rune. Mm-hmm. Jeg har det da. You got jeg this. Det. Ja, hvor trevlig. Mange platinum i Elden Ring er det du har? Nei, sant? Jeg har to. Jeg har troa på deg, Rune. Jeg vet at du får det til. Nei, men skal vi med denne motivasjonsboosten der, tror jeg vi gir oss for denne vek og her. Dette her er podcasten Level Backup, utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen, og arrangert og framført av Kyoshu Orkestra. Vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord, som jeg endelig fikk møtt på jubileet til Rune, så var veldig, veldig hyggelig. Ja, veldig hyggelig. Mm-hmm. Det en av de koseligste tingene, synes jeg, med disse liveshowene vi har, er å treffe dere som hører på. Da må jeg virkelig si, altså. Det var stas. Mm-hmm. Hvor er det var hen? Innholdet vårt, da finner du på youtube.com/levelupnord. Det kommer da snart med Holonik og Blodbjørn til din enhet som du ser i YouTube på. Så vet du da. Direkte til din enhet. Yes. Twitch.tv/levelupnord. Det er der Sønsen fortsatt driver med sitt level 1 run i Elden Ring og nærmer seg ferdig nå. Han gjør det. Han har ikke mange bosser igjen. Nei. Bare de verste. Han har en boss igjen. Ja, han har en boss igjen som kan ta noen timer. Ja. Men han er på, helt på slutten. Mm-hmm. Helt på slutten. Der, hvis du ikke har fått med deg noe om den serien, så ligger det jo to episoder, kortklipper på YouTube-kanalen vår. Kortklipper av klippene våre, Sondre. For en fyr. Det er sykt bra. Mm-hmm. Veldig gøy å se på. Og resten av opptakene ligger selvfølgelig på twitch.tv/levelupnord. Hopp og gjerne inn på Discord nå, discord.gg/levelupnorge. Og støtt oss gjerne på Patreon, patreon.com/levelupnorge. Vi setter ekstremt stor pris på alle som støtter oss der. Og egentlig alle som støtter oss hvor som helst, enten de abonnerer på Twitch, eller kjøper t-skjortet på levelupnorge.myspreadshop.no, eller støtter oss på Patreon. For noen folk dere er, altså. Herregud. Tusen takk. The best. Ja, tusen hjertelig. Og med da så sier jeg tusen takk for denne episoden her, og så snakkes vi igjen neste vekka. VG-spill. Jeg husker det som det var i går. VG-spill. En feiring av gaming uten hår. Som en dag banet vei for vårt spillmagasin. Du tok meg inn, inn til VG, inn til deg. Helt fersk, vettskremt og uerfaren. Likevel trodde
du på meg. Og drømmer ble til Fjell Olsen. Mange år med grenseløs spillhype, og så et eller annet med en tree frog eller noe, da magasinet vårt ble tatt av, rømte vi sammen hjemmefra. En helt ny vei, uten VG, men med deg. Vi startet en helt ny familie. Alt sammen begynte med deg. Det har vært en drøm, Fjell Olsen. Du gjør meg litt øm, Fjell Olsen. Fjell Olsen.